Dirigent landsmøte. Først vil jeg takke Sylvi for en jækla fin tale, Sylvi. Du blir bare bedre og bedre. Hvor skal det her ende, tror du? Veldig bra. Og så er det en annen ting. Jeg tenkte jeg skulle si litt om regjeringen som nå alle har vært oppe her og kritisert. Så tenker vi ute i Larvik at hvor skal det her ende? Altså nå har de gjort omtrent akkurat motsatt av det alle ønsker i Norge i godt og vel ett år. Og så har de tre år igjen. Dette kan jo, det kan jo egentlig bare bli katastrofe. Vi er veldig bekymret, for å si det mildt. Og da snakker vi om Røkke rømmelandet, og han blir tatt godt imot i Schweiz. Det jeg tenker meg av regjeringen, når de er ferdige med de årene her, så tror jeg de også må rømme landet. Men da tror jeg ikke Schweiz tar imot de. Og så er det, riksrett. Det blir liksom brukt sjeldent. Vi har snakket med de ute i Larvik at hvis det er noen gang vi skulle brukt riksrett mot noen, så måtte det jo vært mot den regjeringen vi har nå. Så snur absolutt alt på huet. Vi kan sitte og se på debatten om kveldene og tenke at hvordan går det an, liksom? Akkurat motsatt av det vi tenker. Når jeg snakker med folk etter debatten mange ganger, så sier de at jeg ble så forbannet at jeg måtte slå av. Normalt så gjør vi jo ikke det med Fredrik Solvang, da. Han er jo kjempe, og hadde ikke vært for han, så hadde det vært katastrofe, for å si det mildt. Og så er det en ting til som er viktig nå. Nå er det psykisk helse som kommer som en årsak av den regjeringens manglende evne til å ivareta befolkningen. Psykisk helse, utenforskap og alt dette her er kommet til å ta av, fordi vi har fått dårlig råd. Nå hører vi at folk, i går hørte vi folk ikke hadde råd til å ha bilene sine lenger. De måtte gi dem fra seg. Det er sjelden og dumt å oppleve i et land som Norge. Vi blir sammenlignet. Ja, Albania har jo faktisk bedre, for der tar i hvert fall ikke bilene fra folk. De har lite biler, altså, det skal de ha. Men de tar ikke de få de har, i hvert fall. Her har vi tydeligvis så mye. Og det er kanskje noe av det jeg vil si til FRP sentralt, at vi må legge stor vekt på det med psykisk helse. Få inn midler til å holde den oppe, sånn at ikke vi ser at det unge mennesker går ut i elendigheten. Og vi leser og hører i nyhetene hele tiden at Det er mobbing, og det er skyting, og det er Gud vet hvor ikke det blir alt dette her. Og folk har ikke noe å finne på, de har ikke råd til å gjøre noe som helst, for regjeringen tar fra dem det de har å leve av, og det de bruker til fritidssysler og så videre. FRP må være bedre enn andre for å vinne valget. Vi tror ikke at de andre blir enda dårligere, for det er ikke mulig, men vi må være bedre. Ikke sant? Og hvis vi er bedre enn de andre, så får vi altså velgerne til å stemme på oss. Og så må vi være et parti som favner hele landet. Nå er det nesten som Vedum, men det er et steg derfra, altså. Hele landet. I hver eneste krok. Der bor det mange forskjellige mennesker. Og da nevner jeg ikke minst landbruk. I landbruk i Fåse Ilter, du er blitt nå, da. Taletiden er ute. Slutte, da. Ser litt skummel ut, så må vi slutte. Takk for det.